Så denne uka på Daily Bloggers TV så har vi Ask DBTV-uka. Forrige uka så spurte vi om dere hadde noen spørsmål til oss, og vi fikk inn ganske mange spørsmål. Så nå skal jeg prøve å svare på så mange av dem som overhodet mulig. Så jeg håper du liker videoen. Hvor mye penger brukte du på Inglot? Vi var så heldige å bli sponset av Inglot, så vi brukte ingenting. Favoritt kosmetikkmerket ditt? Det må enten være... Det står mellom tre stykker. Da står det mellom Benefit, Rimmel og Inglot. Liker du One Direction? Beste sminkekosten for tida? Det er denne pitte lille rosa kosten her, og det er en eyelinerkost. Hvor er den leppeproduktholderen som du viste i sminkekolleksjonen din fra? Den er fra eBay. Link ligger i description-boksen. Topp 3 julesanger. Pynter dere rommet deres til jul, i så fall kan dere vise hvordan. Det kommer til å komme en Christmas Room Tour på hovedkanalen min, så hvis dere har lyst til å se det, så gå over der og subscribe! Hvem er ditt favoritt band? Har du hatt regulering? Ja, det har jeg faktisk. Jeg har hatt regulering i ett år, og det var helt grusomt. Når er deres neste YouTube-treff? Jeg vet ikke hva team har tenkt å samle som stor gjeng og finne på noe igjen, men jeg skal i hvert fall til Oslo igjen i februar. Til Selina og Maria, for vi skal på The Wanted-konsert. Og shoppe. Hvem kjenner du best av alle YouTuberne i Daily Vloggers TV? Det må nok være Nina, fordi at hun bor sånn 5 minutter vekk fra meg, så... Hva gjorde du før du satte deg ned og filmet denne videoen? Da filmet jeg inn en annen video. Da filmet jeg inn en sminkelook på dette her, så... Samler du på noe spesielt? Nei, hva får du til å si det? Hvilken klasse går du i, og hvilken linje går du på videregående? Jeg går andre videregående på frisør. Favoritt i sminkemappa di? Det må nok bli denne bronzeren her fra NARS. Hva sanger hører dere på om jula? Jeg har lagt en egen sånn julespillliste som jeg hører på nå, så det er jul, og det er masse fin julemusikk på der. Og... Ja, så hvis dere har lyst til å subscribe på den på Spotify, så ligger linken nede i description-boksen. Ding, ding. Hvis dere måtte flytte til et annet land, hvilket land hadde det vært? Enten USA, eller London. Boom, boom. Hvis du skulle bodd i en annen by, hvilken by hadde det vært? Oslo, garantert, for da kunne jeg vært med Selina. All day, every day. Så det var ganske mange av spørsmålene som jeg fikk inn til Ask Dave TV. Jeg håper dere likte denne videoen. Som dere kanskje, eller kanskje ikke har fått med dere, så skal vi i Daily Vloggers TV gi dere en liten sånn gave hver dag. Frem til 24. desember. Og jeg tenkte at jeg skulle gi dere et sminkeprodukt. Så den tingen som dere kan være med i trekningen med å vinne er denne her! Og dette er en leppestift fra Kix. Det er en så fin, dere ser det kommer, dere skal få et close-up nå. Det er en så fin, mørk høst-vinterfarge som er veldig fin. Hvis du liker litt sånn, jeg vet ikke hva jeg skal si, mørke farger. Giveawayen den varer helt til neste søndag. Jeg filmer dette på søndagen, så dere får helt til neste søndag. Og da håper jeg at mange av dere blir med i trekningen om å vinne denne leppestiften her, for han er virkelig nydelig. Og ja, da snakkes vi.